Boom! Vi er stein. Velkommen tilbake! Velkommen til... Vi må låse opp døra. Det her er Fall Flats. Back at it again. Fortnite. Husk å få med deg i slutten av episoden hvor det er giveaway! Yeah, boy! Mer informasjon får du vite senere. Fortnite er et bra spill. Slutt å ta i stein min. Jeg skal knuse døra. Er du klare? Ja. Knuse låsen. Boom! Oi, du greide. Oi, du gikk faktisk. Jeg sa jeg skulle gjøre det. Nå har jeg noen gang ikke klart det jeg sier jeg skal gjøre. Ja, ja, vi nevner i fleng. Ja, nevn i fleng da, få høre. Barn. Få høre. Det er sant faktisk. Ser dere gutta? Preben. Ja, hallo. Preben, vi har en katapult. Ruben, hopp oppi. Jeg hopper oppi. Vi har en katapult, vi har forsøkskanin. Slipp. Nei, også må bruke den andre greia. Ja, spaken. Welcome to Jackass. Don't do this at home. Det var antiklimatisk egentlig. Ja, ja. Det er veldig mye antiklimatisk. Nå må du dra veggen ifra hverandre. Det gikk ikke. Men jeg kan hoppe ned igjen nå. Sånn. Nå må du stramme opp, Preben. Jeg holder maskinen stille mens du strammer. Back at it again. Ja, dere må stramme. Å, herregud, det her kommer til å ta 100 år å stramme, da. Der, ja. Også hvis vi alle hiver oss og sitter oss nedi. Eller hvis vi tar en stein. En stein, og så oss. Vi tar den her store. The big one. Jeg tenkte en sånn liten. Big one! Der har vi det store. Ja, der har vi. Det blir en store. Og så må vi opp på den. Ja, hold dere fast i dag. Så, vi må på hver vår side. Ja, jeg er klar. Jeg er klar, Preben. Var det meg da? Du må løse den. Utløse oss. Veldig, hvis jeg holder en. Hvis jeg holder den. Sånn. Og så gjør jeg... Sånn! Det er Norge bort! Au! Jo da! Det teller! Da sparte vi masse tid, gutta. Veldig bra jobba. Jeg er så tjukk i hodet at vi kommer oss igjennom. Ja, det er bra. Det liker vi. Oi, der er enda sånn mur. Kan jeg ødelegge den? Nei. Nei, jeg vet det. Jeg kan være hest. Ja! Du er en hest. Ja! Sånn, pass deg, Ruben. Jeg skal være hest. Ok. La meg. Jeg vil. Hva skal du gjøre med den der, da? Jeg vet ikke enda, men jeg skal få tak i begge. Sånn, nå er jeg hest. Jeg vet det, vi skal opp her. Derfor vi trenger den. Så kommer dere oppå, eller må dere opp på en kant og så oppå her først? Jeg tenkte jeg kunne bare bygge selv, for det er sånn jeg ligner jo litt på Minecraft. Preben, bort til trappa der. Vi tar kappløp mot Ruben. Hæ? Bort til trappa. Hva er det der? Det er en trapp her også. Sånn, så kommer du hoppa oss oppå. Gøy. Ja da! Er du oppå? Jeg er oppå, vet du. Nice! Jeg må holde meg fast i. Ja, jeg nærmer meg nå. Du har alltid vært litt. Det er dårlig tid. Det er dårlig tid. Kom igjen! Du må si stopp, Reben. Det ser ut som en sånn navlestubb på hodet ditt. Ja, jeg vet ikke. Jeg kan hoppe nå. Jeg hopper da. Åh, du! Det er drit! Jeg vant! Preben! Preben! Du ødela for deg, ass. Det var sånn å si feil. Menneskeheten tappte på grunn av deg. Så du bare fraskriver deg alt han sa, fordi at du var hest i det utgangspunktet? Ja. Jeg var dyr, så jeg teller ikke. Men vi greide det sammen, det er det viktigste. Ok, men hva er det vi skal nå da? Vi skal ha den greia inn. Hvorfor det? Vi må jo komme oss opp på taket. Skal vi opp på taket på den? Vi må ha hesteskjæra. For du ser, vi skal svinge oss i lampa. Åh, vi skal svinge oss i lampa! Er dere så noobs? Nei! Det er min jobb, jeg er hesten her! Vi så jo hvordan det gikk sist da. Ja, jeg klarte det bra, du var dårlig. Du må slippe en sånn at jeg kan... Jeg har slippet en for lenge siden. Okay. Nå må jeg sjekke ut huset. Ja, dette, som du ser, så er dette et roms. Ja, hvor mye koster det, Preben? Med toalettet her. Det er 4,6 millioner. Oi, veldig mye for en peis som ikke har en... Det er multifunksjonelt. Kjøkken, dass. Du ser du kan dusje her. Jeg så det. Det er bra. Ja, men jeg tar den ikke. Helt tydelig, sånne nødutganger. Tre av de faktisk. Jeg byr 3 kroner. Du kan ikke komme og vanære meg med et sånt tilbud til det. Skambud. Det er viktig med skambud en gang iblant. Ruben, ja, jeg tilter den for deg. Du skal ikke tilte den. Hvorfor kan jeg hoppe opp? Sånn. Tenk på meg selv, først. Preben! Ikke hold meg! Preben, hold meg! Du holder meg! I rettferdighetens navn. Sånn kommer du først. Geronimo! Jeg feilet. Det er derfor vi lar deg gå først. Hvis det er at du klarer å komme ned først, det er det vi lar deg gå først. Vi lar meg gjøre feilet. Yeah, boy! Woo! Første forsøk. Come the best, oh yeah! Ruben også, faktisk. Jeg klarte det også. Så jeg må vente på svingen. Linus. Igjen! Er du så Ruben, dårlig sånn? Hvorfor har vi egentlig sånne med oss? Ja, det lurer jeg også på. Comic relief. Oi. Hvorfor har vi Preben med oss? Oi, der var det Preben.
Preben! Jeg er over! Nice. Oi, jeg syngte den lampen rundt, ja. Åh, jeg bomma igjen! Men Sondre, hvis du går rundt, så kan jeg åpne døra. Nei! Sondre, kan du hjelpe meg her? Der, ja, det er hvor du er, ja. Jeg er ned med døra. Hvilken dør? Den eneste døra som er her. Jeg står og ser på Preben. Åh, der er du der! Jeg greier ikke, jeg er ikke stein nok. Ok, la meg slipp. Ja, du må gjøre det. Jeg fikser det her. Åh. Jeg skal klare dette her! Oi! Åh! Du var jo der. Åh, ja, det er sånn. Åh. Ja, men jeg... Der, ja! Hopp! Ah! Der, nice, Preben. Det trynet ditt fikk meg nesten til å drepe meg selv. Nice. Nå skal vi åpne døra her. Åh, se da. Hæ? Jeg tror ikke det er... Er det ikke meningen? Jo, det er meningen. Hva? Jeg tror ikke det er meningen, for det der var en fulltreffer. Det var bare bing! Da driter vi den nå. Jeg tror vi vet hva vi skal. Vi beiler, Sonny, vi beiler. Ja, kom med. Her borte så er det en sånn hestegreie. Å, den storen. Ja, så her trenger vi to hester for den her. Det tipper vi skal med den, er jo bare ramme den inn i døren. Ja, vi kan jo utforske andre muligheter først da, selvfølgelig, men... Er det her noe greier? Ok, den er vanskelig. Jeg tror Ruben må ta klatringen der, egentlig. Ja, jeg skal bare, hvis jeg flytter den her hit, jeg tror vi må hoppe på den for å komme oss mellom der, skjønner du? Ja, ok, så bare klatre opp, sånn. Opp! Opp da! Tjukken! Jeg har datt ned i vannet. Vi kunne jo bare satt den blokken her også, da, med hestestalen. Ja, hvordan skal vi komme oss opp på den blokken, da? Nei, vi hadde jo brukt... Nei, glem det. Det gikk så vidt, kom igjen! Opp! Rumpa ut. Ja, vi greide det, Preben. Ja, det var alt vi skulle. Ja. Vi kunne bare gått opp på den hestegreia der borte også. Ja, vi kunne det. Det Preben sa, kanskje? Nå venter vi på Preben. Preben? Preben, hvis du føler at vi ignorerer deg, og at ingen hører på hva du sier, selv om du har gode ideer, så er det helt sant. Det er Preben! Ikke dett! Kom igjen, Preben! Det klarer du! Ok, ut med rumpen! Åh, der ja! Det er din tid til å skinne! Yay! Du er en superhelt! Det er min rumpe! Kom igjen! Åh! Nå snakker vi om samme greie nå. Ja. Og jeg får høre musklene som er i bruk. Jeg kan ta deg imot. Psyk! Der greier du! Ta hodet mitt! Got you! You got me! Let's go! Vi går sammen. Ok, slipp! Åh, jeg har lyst på den her! Dibs! Nei, min! Ok, vi gjør sammen! Ok, bort her! Skal vi hukke den her? Det her må gå bra! Sikt opp! Løp! Jeg skjønner ikke, hvorfor gikk det ikke bra? Jeg tror jeg bare tar det her for eget. Ok. Da vi må se på Preben. Den må få det til. Han fikk det til, ja. Please. Men jeg har en tønne. Woo! Oi. Oi, ja, Sondre stakker. Ja, du må liksom komme ned. Der da! Bra, Sondre! Der fikk jeg det til. Der da! Yay! Det fikk det til. Bra, jeg tar andre veien, ja. Hæ? Jeg tar den veien her. Er det en annen vei? Ja. Hvis du sliter, Preben, så står jeg her for å ta deg imot. Ja, det var det... Ja. Åja, der står du. Ta meg imot, Sondre! Ja, der, hold fast! Ta meg imot! Ååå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 å Vent, stå i ro, Sondre! Vi kan være hamster. Ja, men før du skal være hamster, så har du tatt bilde av ballesteinen din og sånt? For på hodet, toppen av hodet ditt, så er det... Nei, det er skrukken. Ja, jeg ville sjekket ut det, hadde jeg vært deg. Har du tenkt... Hva, er det ikke alltid en hvit flekk der? Ruben sa at hvite flekker var helt vanlig. På meg, ja. Jeg ville tatt en tur til legen, hvis jeg vet ikke. Ja, nå kan du være hamster, hvis du vil. Ok. Men da tipper jeg at jeg skal stå her, mens du er hamster. Men den går ikke rundt, jo! Der, da! Det kan være! Jeg lurer på hvorfor! Hæ? Hva er det som skjedde der? Det var ikke meg. Ikke tenk på det. Ruben! Er det riktig vei? Ja, jeg går opp, i hvert fall. I'm going my own way. Har du løftet meg opp nå, Preben? Nå er det maks. Nei, han klarte det ikke i stad, men kanskje du er lettere enn meg. Der! Her kan du ta taket. Tar du den? Litt usikker. Nei, jeg har stein. Der, ja! Løft meg opp! Kan du ikke heller bare dytte den planka til meg? Ja, Ruben er for feil. Oi. Du blanket av meg. Vær forsiktig. Nei, takk! Jeg må ikke dette helt ned. Ok, hvor langt ned da? Den skal bli en bro. Der da. Oi, er den ikke lang nok? Nei. Bare hold den der. Nei, hold av. Sånn, nå dra! Aaaaah! Skli den opp. Det går ikke. Ok, Nei! Fuck, Ruben! Det er Sondre, mener jeg. Hva? Jeg hadde en god idé.
Ribben driver med. Jeg prøver å komme opp. Men jeg tenkte ikke over vektbalansen. Jeg kan være hamster litt, jeg. Yay! Okay, ok, vi må snu den her. Der da. Jeg redder det. Jeg har trua på at dette kan bli en bro. Ok, så hvis jeg tar tak i den her nå. Sånn, jeg har den. Åh! Jeg har den her. Åh! Preben! Du driver med. Du, bro! Bygge bro! YouTube-kjenner. Det går ikke an! Å gjøre noe som er fysisk umulig, som de ikke har lagt inn. Jo! Hvis vi går litt lenger ned. Litt lenger ned. Går det? Ja, det går det. Så litt lenger ned, så tar vi planka sånn halvveis oppå, og så lager vi en bro opp til den. Du som er oppå der, du må da ta tak i planka. Bail! Det er et fellesskap. 2000 years later. Gå helt igjen. Helt. Oi, alle på en gang! Det går ikke an! Instruksjonen må være tydelig her! Ja, er ikke du ingeniør? Se, nå kommer Ruben! Jeg er ingeniør, jeg er ikke en lærer. Jeg regner med at folk skjønner ting på egen hånd. Men dere klarer å hoppe oppå nå. Det er bare å hoppe oppå den og klatre opp. Åh, jeg vet hvor jeg kan hoppe. Nei, du må ikke lage på det! Du må ikke lage! Jeg ser en lever. Ja, jeg har en sånn øltønne her oppe. Jeg vet ikke hva den kommer til å gjøre. Men det går ikke an å gå inn i den. Jeg hadde håpet det ikke an å gå inn i den. Men skal jeg bare sende den utenfor, eller? Ja. Så ser vi hva som skjer. Kom igjen, Sondre, det her klarer du. Rett nå. Rull den ut. Det er vinkler, vet du. Det er cosinus og sinus her. Oi! Yay! Også meg! Woo! Hey. Det gikk faktisk. Det gikk faktisk. Ja, det var det vi skulle gjøre. Det var ikke en forbannet øltønn. Ruben med det jumpet, da. Jeg prøvde da. Kommer dere over? Opp! Og vi skulle ha øltønn, for vi må jo komme oss opp der. Det var bra tenkt, Sondre. Ja, YouTube i en av gangen! Ja, mega. Ja, tydeligvis. Meg! Bare deg! Jeg bare hopper over her, ja. Jeg har lært deg den beste. Lirk deg inn. Jeg er inne. Er det riktig vindu, Ruben? Det tror jeg. Ja, det er riktig vindu. Her kan man klatre videre. Nice. Parkour, Ruben. It's your boy. Ruben har alltid vært den beste i parkour. Jeg er videre. Oi, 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 oi. Her er det party. Her er det en zipline. Er det zipline? Og så er det... Man kan gå ut her sånn. Det kan jo ikke bli noe annet enn bra. Får du det til, Preben? Ja. Ja, han er det. Skal jeg prøve det? Jækla kjipt. Skal jeg prøve det? Nei, få vekk denne ballesteinen din. Kom her da. Du! Ta tak i steinen. Nei. Ta tak i steinen. Få det vekk! Ta tak i steinen. Touch it! Kom igjen! Touch it! Så kommer Ruben nå. Vi kan enten gå opp her. Ja. Eller skal vi gå andre veien. Hva som er her, da? Det vet jeg ikke, men andre veien så er det en bryter til å åpne den ene døra. Så vi var med i sted. Er det ting å dra i? Her er det zipline! Vi skal gå opp med zipline! Åh, zipline! Yeah, boy! Zipline! Var det opp her? This is how you use a zipline. Visst. Ruben får det til. Er dere klare? Jeg er klar! Men vi må hoppe i lag. Kom igjen! Hopp! Hvis Ruben slipper noe, så dør alle. Ding, ding! Ding. Nei! Du holder deg fast, da. Ok, hvilken side skal vi på nå? Ok, hva er neste utfordring her nå? Det vet jeg ikke. Er det katapulten? Hvor er det? Katapulten er der borte. Tror du det er den? Er det den vi skal til? Nei, jeg tror vi bare skal ned her, egentlig. Åh, gutta, jeg kom bort til øltøren igjen. Åh, så koselig. Åh, seriøst? Lite koselig. Jeg prøver det andre veien ned, da. Kommer Preben noen gang til å komme tilbake til oss, eller løper vi fra han? Følg med. Nei, for det første er det giveaway! Ja! Og for måten du kan vinne, er å gå inn i linken som er i beskrivelsen, og så svarer du på tre spørsmål. Glim.io-linken! Yeah, boy! Og da er du med og vinner sånn. Og hvis ikke du vinner den, kan hende at jeg bytter ut med den her. Jeg vet ikke enda. Og hvis ikke du trykker på den, så slipper jeg, Ruben. Ja, det er! Woo!